Mjøsa, jeg synger mitt gloria, men ingen må glemme historia og krigen mot oscillatoria, en alge som elsker fosfat. Etter en voldsom algeoppblomstring sommeren 1969 ble det klart at tilstanden for innsjøen var meget alvorlig. Ja, så flott! Det var flott da! Mjøsa, nå vil jeg fortelle fra sjelens dype Skreiefjell. Der har jeg mitt slott og min celle, mitt akvarium. Ja, det var Mjøsaksjonen da, den begynte man med rundt 1975-80. Og da ble det betydelig bedre, og nå er det så knallfint, så du kan jo nesten drikke det. Ja, nei, vi koser oss veldig her, altså. Mjøsa er nå bare helt... Vi har det så fint her nede. Ja, men det var faktisk helt nydelig bortover der. Så rent og fint, og benker overalt, da. Kjempefint. Mjøsa var jo så ille da, på slutten av 60-tallet, at de badene hadde vanskeligheter for å se tennene sine når de var så ute. Og fiskere klaget på grønske i gåna, og mange klaget på lukt og smak på vattnet, så det var egentlig ganske dramatisk. Det var spesielt i Brumunddal og Hamar-området at fiskere kunne oppleve at garn og annen fiskeredskap var sterkt nedklint av alger. Og i mange av tilløpselvene og bekkene så var vannkvaliteten så dårlig at det ikke var levelige. Det måtte jo gjøres noe. Faren for at innsjøen skulle dø var jo faktisk, i hvert fall ble det sagt, og det var nok en del realisme i det også. Det var en husmorgruppe på Gjøvik som tok initiativ til en sånn aksjon for fosfatfrie vaskemidler. Det ble ikke godt mottatt hos vaskemiddelindustrien, men til og med Lilleborg kom etter hvert på banen og fikk fram midler som var gode, og i dag så er det jo ikke noe annet enn bruke. I dag er situasjonen i Mjøsa ganske bra. De som bader er fornøyd, de som fisker er fornøyd, og de som kjører båt er fornøyd. I hele tatt er folk godt fornøyd. Så ser jeg fisken hoppe opp på vannet, ja. Så går jeg det etter den, så krasjer den små fisken inn i treet, så ser jeg bare sånn, så tar den. Så gjedda, du så gjedda tok fisken ned i vannet? Ja. Det er noen farer som truer. Mjøsa tåler ikke mer enn det jeg får i dag, men du tåler det jeg får. Så der er det en oppfordring til alle. Det omfattende arbeidet som er gjennomført i Mjøsområdet viser at det nytter å sette inn tiltak. Men det viser også at det er ikke alene tilstrekkelig med aksjoner. Vi må ha en varig innsats for å kunne sikre oss at miljøet blir tilfredsstillende også for våre etterkommere. Og det er kanskje en av de vanskeligste oppgaver vi har i et samfunn, det er å følge opp noe som er bra. Det er ikke så lett det. Mjøsa fra vinter til sommer, fra mørken og risteppet kommer, til oppfriskende otta flommer og kroker som venter på natt. Mjøsa har gitt meg den vanen, jeg bader i juli med svanen, har fast følge med Dovrebanen, før jeg svinger og svømmer om kapp. Blablabla.